Velkommen. Vi skal i denne filmen få en introduksjon til differensialligninger. Differensialligninger er veldig mye brukt for å løse praktiske problemer, og er en veldig kraftig måte å utnytte integrasjon på. Vi skal starte med et eksempel der vi ser på en vanntank, hvor vi slipper ut en konstant mengde vann per tidsenhet. La oss begynne med en vanntank, og så antar vi at vi har en funksjon y, som funksjon av tiden t, som vi ikke aner helt hva er for noe. Men det den funksjonen her forteller oss, det er noe om vannmengden i denne tanken, som funksjon av tiden. Så hvis vi da putter inn en viss t, så vil vi da finne vannmengden i denne tanken. Så antar vi at vi åpner en kran i bunnen av denne tanken, og så slipper vi ut. Og det vi gjør er at vi slipper ut 30 liter per minutt av denne tanken her sånn. Og det betyr at endringen i vannmengden, delta y, per tidsenhet, delta t, det vil da være minus 30 liter per minutt. Og endring per tidsenhet, det kjenner vi også som den deriverte. Så dette kan vi skrive som y-derivert av t lik minus 30. Og da dropper vi bare enheter. I differensialligninger så er det også vanlig å droppe og skrive denne parentesen med for eksempel t inni, vi vil bare skrive y og y-derivert. Så det betyr at for denne vanntanken her så vil y-derivert være lik minus 30. Og det vi har her sånn, det er vår differensialligning. Og når vi løser en differensialligning, så er vi egentlig ute etter å finne en ukjent funksjon, i dette tilfellet y. Så i motsetning til vanlig ligning, hvor vi finner en verdien til en variabel, så vil vi i en differensialligning finne en funksjon. Og funksjonen vi skal finne er jo y, og den kan vi ganske greit finne hvis vi tar det ubestemte integralet av y derivert dt, og det er jo det ubestemte integralet av minus 30 dt, og det blir minus 30 t, så må vi huske på integrasjonskonstanten c. Så løsningen av denne differensialligningen er y er lik minus 30 t pluss c. Så det er da den generelle løsningen. Men det vi ser her er at siden vi har en konstant c her, så vil jo denne her egentlig ha uendelig mange løsninger, for litt avhengig av hvilken tall vi setter inn for c, så vil jo funksjonen se litt annerledes ut. Ofte så får man oppgitt noe informasjon, kalles ofte en initialbetingelse, slik at vi kan bestemme denne c-en. Så for eksempel så kan vi jo si at ved starten t lik 0, så inneholdt denne tanken 6000 liter med vann. Og det vi gjør da er å sette opp funksjonen på den måten her. Y var lik 6000, og dette var lik minus 30. T-en var 0, så da ganger vi bare med 0. Og da får vi pluss C til slutt. Og da ser vi at C er lik 6000 liter, vil jo enheten være her da. Så her har vi oppgitt litt informasjon, slik at vi kan komme fram til en tydig løsning. Vi kan jo også gjøre en annen beregning, kan gjøre det på venstre siden her.
Vi kan for eksempel finne ut hvor lang tid tar det før tanken går tom. Altså, når er y, eller y av t om du vil, lik null? Når er vannmengden i tanken null? Ja, minus 30 t. Da kan vi bruke initialbetingelsene, og så antar vi at den inneholdt 6000 liter når vi startet. Og når er dette her null? Dette er også ganske greit å løse, og gjør vi det, får vi at tanken tømmes på 200 minutter, da, hvis det er det vi har valgt som tidsenhet. Så her har du altså fått en introduksjon til hva en differensialligning er, og vi har sett eksempel på en veldig enkel differensialligning, men prinsippet er det samme.